Da har jeg kommet meg på gymmet, nye kameraer er satt opp, jeg håper lyden er bra. I dag så er det instruksjonsvideo i benk. Jeg skal vise form, teknikk, pusting, bue i rygg, hvor henne du går ned på brystet, tempo og så videre. Følg med. Da skal vi gå gjennom øvelsen benkpress og hvordan du utfører den optimalt. Etter en god oppvarming, husker jeg har snakket om i tidligere filmer, videoer, at skuldrene dine er ekstremt viktige å varme skikkelig opp. De er krysser på kroppen din, du bruker de til det meste du utfører, utenfor gymmet og på gymmet. Det første du gjør er å legge deg ned på benken, få en god, stabil form, kjenne at skulderbladene er trekt godt sammen, bue i ryggen, og at beina er godt plantet på bakken. Første settet trenger ikke å fokusere så voldsomt på formen, men å prikke inn bevegelsen opp og ned med stangen. Kjenne etter om det er noe som sier nei i skuldrene, i tricepsen eller i albueleddene. Igjen, med alderen, for oss som er 40 pluss, så begynner leddene å gi litt beskjed av og til. Så hvis du får en beskjed, varm ekstra opp, eller kutt ut benken, eller tren lett den dagen. Grepet på stangen, det skal være sånn at belastningen kommer opp på albuene dine når du går ned. Veldig mange går rett ut på den ringen som er på stangen og holder der ute. Det er ikke nødvendigvis riktig for deg. Så der må du prøve å få noen til å se hvor henne belastningen kommer når du går ned. Altså armen din skal prøve å være mest mulig sånn som dette her når du går ned. Jo mer utover sånn du er i benken, jo mer trekker vekten den veien, og du vil få belastning på skuldrene dine utover. Når det blir tyngre, så kan det ha en negativ effekt på skuldrene dine. Så vekten oppå albuen. Når du da har tatt første settet ditt, prøvd å finne formen litt, så legger vi på vekter for å aktivere muskelfibrene og jobbe oss opp mot at nervesystemet begynner å aktivere seg. Og det er spesielt viktig hvis du skal løfte tunge vekter. Så vi øker vektene, og på oppvarmingssettene så er det ekstremt viktig at du har fokus på at formen er riktig, og at du er mentalt til stede på hva du gjør. Sparer deg for skader, formen er mer korrekt, og du løfter kanskje litt mer enn hva du hadde trodd at du klarte. Så da, andre settet, økte vekter, enda mer fokus på korrekt form, ligger den på undersiden av brystkassen, 1-2 sekunder, og så opp igjen. Når det kommer til buktrykket, så når du har lagt deg ned, du har funnet formen, så har du et godt buktrykk-innpust før du løfter av stangen. Og det trykket, enten du vil ta et nytt buktrykk når du har fått stangen ut, før du går ned, eller du går i en bevegelse fra avløft. Det buktrykket, det skal du holde hele veien ned og hele veien opp. Et nytt sett, øker vektene, form, form, form. Nå begynner det å bli tyngre og tyngre vekter, og da er formen viktigere og viktigere, sånn at du ikke skader deg. Utfører samme rep-antallet, fokuserer veldig på å senke rolig ned og ha full kontroll på bevegelsen. Plotte den inn til du kommer opp på de virkelig tunge løftene, for da sitter form, teknikk, pust, buktrykk, og du har fokus på selve settet, i stedet for å tenke over at du må ha bue, du må sitte beina nedi, du må puste riktig. Jobb alle de tingene inn, før du kommer opp til når det virkelig teller med fokus. Fjerde settet, laster på enda mer vekter. Nå begynner vi å aktivere nervesystemet også, tenker jeg. Rep-antallet jeg tar her er ikke det samme som jeg pleier å gjøre.
Begynne litt høyt, og så går du sakte nedover på reppene i forhold til økning på benk. Finne ditt reppantall, hva som funker for deg, sånn at du er mest mulig tunet inn når du begynner på hovedsettene. Pause på oppvarming er den tiden det tar å skifte vektene. For oppvarmingen skal ikke være tung oppover. Så rundt 1 minutt pause, så neste sett, ligge på vekter. Pausen, den tiden det tar å ligge på nye vekter, cirka 1 minutt. Hvis du må hente, drikke litt væske, så neste sett. 5. settet, nå begynner det å bli tungt, så nå velger jeg å bruke belte. Igjen, som jeg har sagt i tidligere videoer, buktrykk og den hjelpen du får, den fastheten du får i kroppen, spenningen, og at hele kroppen jobber sammen, den blir så mye mer effektiv når du bruker belte for å jobbe imot buktrykket ditt. Så 5. settet, lavt rep nå, 2 rep kanskje, og så bruke belte. Så nå ser vi effekten av lite søvn og ikke så stor matlyst den siste uken eller 11 dagene siden natt. Føler meg veldig svak i benken. Det som er viktig da, at når kroppen begynner å gi et signal, så må du ha etter. Jeg prøver nå å gå opp på arbeidssettene. Hvis det blir for tungt, så går jeg heller ned. Ingen problem. Du kan ta det igjen. Sett 6, siste oppvarmingssettet, 1 rep. Det var tungt i sted, 2 rep. Nå tar jeg 1, bare for å se hvordan styrken er. Hvis den er dårlig, så går jeg ned eller blir værende på det siste settet der. Og utfører arbeidssettene mine. Pausen, når det begynner å bli tungt, 3-5 minutter. Se de andre videoene mine for snakk om nervesystemet og aktivering, og hvor lang tid det kan ta før det blir deaktivert. Og hvordan du skal finne ut hva som er din range. Så pause, 3 minutter, siste oppvarmingssett. Siste oppvarmingssett, det gikk greit. Det var tungt, men det føltes helt riktig. Så da velger jeg å gå opp igjen, og så begynner jeg på arbeidssettene. Du kjenner deg selv litt etter hvert hvor henne arbeidssettet ditt skal være. Følger du et program, så er det en viss økning per uke. Det kan jo justeres opp og ned, alt etter dagsform og søvn, stress, mye jobbing og så videre. Så jeg velger nå å gå opp et hakk til, 3-5 minutter pause, og så ser jeg om jeg klarer 3 eller 5 rep. Blir det 3 rep, så blir arbeidssettene mine 3 i dag, hvis det føles riktig. Hvis det ikke, så går jeg ned, og så utfører jeg arbeidssettene mine på 5-8. Da er vi klare for andre arbeidssett, 7. settet. Igjen, set-rangen min er 5 sett, men igjen, uken som har vært, klarer jeg 3, så er det greit. 3-5 sett, alt etter hvor du er i programmet også. Begynne høyt på settene og gå ned etter hvert så vektene går opp. Det er programmering som gjør at du kan øke på vektene og få opp den styrken du ønsker, og gjerne nå det målet du ønsker. Så 7. settet, eller 8. Se hvordan det går. Så dere ser, så er det settet mye tyngre. Et sett til, så blir det 3 arbeidssett. Vær litt fornuftig, lytte på kroppen og energien. Kutte på 3 arbeidssett, gå over til skuldre og triceps. Siste arbeidssettet blir 3-5 repetisjoner. Du må ikke ta det repantallet du har bestemt seg for. Du må lytte til kroppen din også. Så klarer jeg 3 repper, så klarer jeg 3 repp. Du må tenke skadeforebygging også. Ikke press deg selv for langt. Tenk den tiden du må være utenfor gymmet, for at the spur of the moment så ga du gass, og så endte det opp med en skulder eller triceps eller belastningsskade.
Så gjør så her. Velg mellom 3 og 5. Kutt på 3 hvis kroppen ser